Da rakk vi fram I tide til flyplassen. Nå det 2 timer og 20 minutter til mitt fly går. Da har jeg god tid til å få sjekket inn, slik at jeg rekker flyet mitt. Reiseforsikringen krever at du på flyplassen minst 1 time før siste oppmøtetid før flyet ditt går. I praksis da betyr det som regel at du må være der minst 2 timer I forveien. På en charterreise det ganske vanlig at du må være på flyplassen minst 2 timer før etter charteroperatøren sine regler. Da må du faktisk være der 3 timer før for å følge forsikringen sine regler I tillegg.